Ledde Hei, det er bare Gry her. Jeg skulle bare skremme deg litt i og med at det har vært halloween, og at jeg fikk ei kjempelekse i halloween, så jeg tenkte jeg skulle dele med deg. I går så var jeg nemlig superleken. Jeg fikk på meg maske, og det var bare kjempegøy. Jeg håper du hadde halloweenfeiring, at du koser deg. Men det var altså en lekse jeg skulle fortelle deg om i dag. Du, i går var det altså halloween her, og jeg fikk på meg maska, og plutselig så ble jeg leken og gæren og sprudlende, og i det hele tatt, barna var i ekstase. Litt flau, men allikevel i ekstase. Og da hun Helena gikk og la seg for senere på kvelden, så sier hun til meg det at mamma, jeg gleder meg til neste halloween, for dette var så artig. Og jeg tenkte bare, oi, kan ikke vente til neste halloween med at mamma skal være leken og artig. Så jeg fant ut at kanskje jeg hadde tatt på meg en mammarolle som eller mammamaske som ikke gledde meg lenger. Og ja, mamma trenger ikke være seriøs og kjedelig og oppdragen for å være mamma her. Jeg hadde laga meg en eller annen maske som jeg trodde det. Så nå skal jeg revurdere hele mammamaska mi eller mammarollen min og få litt mer lekenhet i det. Og det var dette med maske som fikk meg til å tenke, fordi at jeg er veldig god med maske, eller har vært veldig god med maske, og jeg har lært utrolig mye ut av det. Og de maskene er ikke bestandig like givende, som du skjønner hva jeg mener. Jeg har nemlig prøvd masker som i hverdagen, som kanskje er ubevisste masker, og det er det jeg har lyst til å snakke med deg om i dag. Om du har masker i hverdagen som du tar på deg, bevisst eller ubevisst, og som ja, kanskje ikke er det. Så jeg skal gi deg et par eksempler fra min lærdom, da. Og det er altså, jeg hadde på meg en maske en stund. Jeg var konsulent i mange år, og plutselig så satt jeg i en konsulentmaske som ikke helt kledde meg. Jeg sa og gjorde det som jeg trodde kunden ville høre, eller trodde arbeidsgiveren ville at jeg skulle si. Og jeg mista meg på veien. Altså, borte ble jeg i det hele, og jeg ble bare totally miserable og lei meg og hata rollen som konsulent uten I ettertid så ser jeg jo det at det var ikke konsulent rollen, det var noe feil, men det var det at jeg tolka konsulentrollen annerledes enn jeg skulle, kanskje. Hva andre roller jeg har tatt på meg, eller maske? Jeg har tatt på meg kjærestemaske, som heller ikke gledde meg så veldig bra. Jeg tok på meg, jeg trodde at kjæresten min ville ha visse ting ut av meg, og ja, ikke tenkt den veien. Altså, jeg trodde han gjerne ville gjøre ting, og at han trodde ting og ville at jeg skulle være på en spesiell måte. Og jeg holdt på nesten å miste forholdet i det, for han gjorde akkurat det samme. Så plutselig så vokste vi fra hverandre og ble to personer som vi ikke kjente igjen. For at ingen av oss var oss. Vi prøvde liksom å tilfredsstille det vi trodde den andre ville ha. Så det var en dyr lærepenge. En annen maske som jeg hadde på meg, som jeg har lært mye ut av, er venninnemaska. Jeg innbilte meg at venninnene mine ville ha den sprudlende, glade og entusiastiske Gry. Og det ville de jo selvfølgelig. Det er jo ikke noe imot henne, men det viste seg at også når jeg var trist og lei meg, og kanskje hadde det vondt og trengte helt andre ting, så tenkte jeg at ingen ville ha den surpotten, så derfor så lot jeg som jeg var blid. Og det gjorde at jeg trakk meg unna. Jeg vet jo nå det at venninnen ville ha den ekte gryen, ikke sant? Og ikke den der late som vi er blid-gry. Og det var også en veldig bra lærdom for meg. Det var også en maske jeg hadde. Så når jeg begynte å se at jeg hadde disse maskene på seg, så var det bare For det handler om det. Med en gang du ser at du har de på deg, så er de går liksom bort, hvis du skjønner hva jeg mener. De går i oppløsning. For det holder jobben, nemlig. Det er nesten 90% av jobben er faktisk å se at du tar de på deg. For ofte så tar vi de på oss uten at vi er klar over det. Så mitt spørsmål til deg i dag er det at har du maske som du tar på deg? Fordi at det blir sånn intern kampsone når man ikke er 100% seg sjøl. Og det gjør det at man mister seg sjøl, og selvfølelsen og selvtilliten, den stuper bare. Fordi at man er
uekte, rett og slett. Og det er jo rart med det at vi tror at andre er glad i oss på grunn av at vi er en annen enn man egentlig er, så gjør det vondt inni. Så derfor ja, det er en ting til jeg skulle si. Jo, det var det at når du har en tiltrekningskraft, altså når du er deg selv, når du virkelig føler det at wow, nå er jeg bare meg 110%, så får man en sånn der en tiltrekningskraft som er bare beskrivelig på andre personer. For du vet jo at når noen har selvtillit og selvfølelse, så blir det så magneter på andre personer. Og spesielt ledere som virkelig har troen på at dette skal jeg klare sammen med teamet mitt. Det er bare sånn virkelig magnet. Og man ser jo også det at på jente, det mest tiltrekkende er jo på jente i selvtillitene, så i hvert fall guttene. Så jeg utfordrer deg til å se om du har noen, ja, sjekk om du har på deg noen maske også etter Halloween. Er det noe som du kunne tenkt deg å bli kvitt, så... Så liksom, gjør du noe som noen forventer ut av deg. For med en gang du ser det, så går det bort av seg selv. Og så husk å være snill med deg når du oppdager det, at oi, kanskje jeg hadde på meg en liten maske her. Vær snill med deg selv, for det er sånn det at når du oppdager det, så bare klapp deg på skuldra. Wow, her har jeg faktisk prøvd å tilfredsstille noen andre. Og det er nemlig sånn det at når du... 9 av 10 ganger som jeg har tatt meg selv til skal liksom være tilfredsstille de andre, så har det ikke stemt i det hele tatt. Det har ikke vært deres behov. Så prøv å finne en ekte versjon ut av deg. Ta og se om det er noen i livet ditt, eller noen maske i livet ditt som rett og slett ikke gagner deg lenger, som du kunne tenke deg å bli kvitt. Så ja. Det er artig å ha en maske på for Halloween. Vent litt, jeg må ta frem igjen. Hei. Det er artig å ha på seg en maske på Halloween, men utfordringen er det at hvis du har den på i hverdagen, så blir du blir tom, trist og lei. Det blir en hulhetsfølelse i deg. Mens når du ser at det er noen andre du prøver å tilfredsstille, og klarer virkelig å få bort det der, så er det... instant selvtillit og selvfølelse, og man blir rett og slett glad i seg selv. Så ukens utfordring er, se om du later som om du er noen du ikke er. Så sier jeg, ha en strålende uke! Ha det bra!